Elva Sveinsdottir. Hej. Hejsan. På plass i Sverige. Du, vad jag vet så ska du vara med och konkurrera i morgon. Yes. Jag är med i morgon och i klasse C i bikini. Är det, då är det pro qualifier. Ja. Det är det. Du har du var med Two Bros i Oslo också. Yes. Och det gick det ganska så bra. Ja, jag är väldigt förnöjd. Men jag var ju få eller jag få i klassen och jag fick treje mot två väldigt bra jenter i open klassen. Mm. Och så fick jag första i Norris. Så väldigt förnöjd med det. Ja, det känner jag. Var det första gången i NPC eller har du konkurrerat i NPC tidigare? Det var första gången i NPC. Så stilte jag i IFBB 2020. Ja, hvordan gikk det der da? Da vant jeg seniorklassen min på en årsmester. Ja. Og hva grunnen til at du gikk til NPC da? Jeg føler egentlig at jeg klær fysikken min litt bedre. Jeg liker poseringene og ja, jeg følte jeg fikk fram på en måte fysikken min på en finere måte i de poseringene. Mm. Og så regner jeg med, eller når man først går til NPC, man kan jo på en måte nå komme mye lenger der da. Det er jo, ja. Det er jo de proffliga, ikke sant? Ja, ja. Og jeg føler showene som ser ut som her, de er jo ja. Lagt veldig godt til dette for at det skal være for atletene ja. På en måte. Og, ja. Litt mer stas å være med, mm. synes jeg. Mm. Men er det et langtidsmål ved å bli proff, eller? Jeg tror ikke det, men jeg studerer og litt sånn i tillegg, så får se hvor for dette drar meg om jeg ja, vil fortsette å prøve eller få mer smak her, mm. eller hva det blir. Men du lever liksom, du lever hele livsstilen og liksom, hva skal jeg si, lever fitnessstilen på en måte, eller er det mer bare som en hobby? Akkurat nå etter jeg begynte å studere, så er det litt en hobby, men samtidig som jeg på en måte vil få det prioritert også. Mm. Jeg jobber 2 dager i uka, og så gjør jeg skole. 7 ganger i uka, så jeg har på en måte ikke kunnet gått all in i forhold til altså, å ikke gjøre skole fordi at jeg må trene eller må liksom. Ikke sant? Ja. Du prioriterer skolen rett og slett? Ja, det gjør jeg. Ja. Men med gode rutiner og planlegging så får jeg det på en måte til å gå opp til at jeg kan prioritere dette også. Mm. Men om man sier sånn at du liksom, du legger ikke alt i fitnesset, men likevel så klarer du å plassere deg såpass såpass bra i din første NPC-konkurranse, og nå skal du stille i morgen igjen, jeg mener. Ja, jeg har jo hatt hele sommeren da. Jeg har hatt sommerferie fra skolen siden mai, og skolen begynner egentlig ikke før nå. Mm. Så jeg har på en måte kunnet ja, gått all in for det nå. Men når skolen begynner, så vet jeg ikke hvordan det skal gå. Hvis jeg skal ta til show, for eksempel, så tar nok det veldig mye tid, men jeg har liksom brukt hele sommeren og en lang sommerferie på dette her, da. Ja. Hva er det du studerer? Jeg studerer juss. Ja, da er det ganske krevende, sånn, ja. Så jeg begynte på andre, jeg er 3 år nå. Ja. Men sånn sett, du har på en måte ikke begynt å trene for å konkurrere. Du trener fordi at du elsker det, regner med. Mm, det gjør jeg. Og det hadde du gjort uansett. Ja, det hadde jeg. Så det er liksom den lille pausen i hverdagen. Etter 6-8 timer med skole, så greit å komme seg ut. Og, så jeg hadde på en måte trent uansett. Mm. Men jeg følte nå hadde jeg en perfekt sjanse med så lang ferie fra skolen til å hive meg på. Jeg ser den. Og som du nevnte tidligere, det her showet er jo kjent for å være helt vilt bra. Ja, jeg følte ikke jeg kunne gå glipp av det. Nei, jeg ser den, for sånn å være atlet på dette showet, det er jo the best of the best, liksom. Det er helt sykt kult å se bare alle de merkene her, store merker, og hvordan du blir tatt vare på. Ja. Alt er så proft her. Lyset er knallbra, musikken dritbra, det er liksom det er stemning i publikum, det nye publikum. Og livestream med kommentator, synes jeg også var gratis livestream, ikke sant? Og det koster ikke formue å komme inn og se som tilskuer heller. Så, veldig kjekt. Gleder meg en time også. Hva med preppet? Du har jo hatt brukt hele sommeren nå, sier du. Har du noen coach, eller coacher du deg selv? Jeg har en coach i USA, hun heter Alexia Tuttle. Så hun har jeg hatt siden 2021. Ja. Så jeg jobbet lenge sammen, og hatt litt kontroll på meg på en måte i off-season også. Ja, ok. Så
Og det funker greit å ha det liksom over nett på en måte? Ja, jeg synes det funker veldig fint. Hun bor i Texas, så jeg lå på om det er 6-8 timer på forskjell, så hun svarer på en måte når hun kan, og så nå de siste dagene så våkner hun på nettene for å ja, følge meg opp, og så legger hun seg igjen, så hun har alarm på hele dag, så hun får det her på meg. Så jeg får liksom svar på at jeg trenger svar på, og ja, synes det funker veldig fint. Og preppen nå, hvordan har den gått greit? Den har gått veldig greit. Frem til begynte å bli sliten sånn to uker ut fra Oslo. Da hittet den meg. Ja. Man kommer til et visst punkt, og da er det ikke gøy lenger. Ja, vi tok ikke alt det gode. Jeg hadde bare oppe kusaus og frokost på en liten trening. Og når det var slutt på det, jeg bare, så har hun kjørt meg. Sist peak week så hadde jeg meg på null carb en god del dager. Og nå også. Så da merket jeg veldig at jeg var begynt å bli litt lenge. Ja, det skjønner jeg. Men utenom det har det gått veldig fint. Ja. Og nå mellom Two Bros og frem til nå, cirka en måned, har du på en måte prøvd å komme i enda bedre form, eller var det egentlig bare å holde formen? De ville ha meg skarpere. Enda skarpere. Så det har vært fire kjekke uker. Så, litt småsliten nå da. Ja. Småsulten og... Ja, jeg hadde jo sitt for meg masse karb, liksom en dag ut, og så fikk jeg planen, jeg bare... Kønte du? Så hun... Unnskyld, ja, så hun karte meg ikke liksom noe sånn heftig opp eller noe sånt. Nei. Så... hatt noen shit meals underveis, eller har du vært clean hele veien? Jeg fikk 3 til sammen før showet, altså fordelt på siden april til slutten av august. 3 stykker, og da måtte jeg ha sushi. Sushi? Ja, jeg ville på en måte det skulle være noe sånn clean cheat. Ja, skjønner jeg. Og så fikk jeg ta et måltid etter Oslo, og så var det tilbake på Pan. Hva ble det da, etter Oslo? Da ble det pizza. Godt valg. Hun er liksom ikke så fan av folk som drøye cheats. Så sa hun at det gikk fint hvis jeg tok et stykke, for eksempel. Og da var jeg jo rett over gata for Oslo, var det jo en plass etter stykket. Hun kunne kjøpe et, men det tilsvarte jo sikkert 3. Men sant, hun sa jo bare et stykke, så tenkte jeg, ja. Så ikke for stort, så ble det det. Så jeg gleder meg mest nå til snowboard og donuts og alt det. For nå er du ferdig etter i morgen. Det, ja. Det er siste showet nå. Ja. Ja. Det blir det. Ja. Hva gleder du deg mest til? Til å bli ferdig eller til selve showet? En blanding. Jeg har ikke fått sett så mye av det her som er nå. Så, men utenfor det jeg har sett, så gleder jeg meg masse til selve showet. Ja. Men jeg gleder meg nok også veldig til hva for det. Det har vært en lang diet. Sist jeg stilte, så hadde jeg sikkert diet på 12-13 uker. Og nå har jeg vært på diet siden midten av april. Så det man begynner å bli litt lei. Ja. Gått ned mye, eller? Ja, nærmere 10 kilo. Ja, det er det. Men bruker god tid, da? Ja, det har vi hatt veldig god tid på. Begynte jo med 15 minutter cardio, liksom 5 ganger i uke, og det er ja, så rolig å starte med, på en måte. Ja. Og nå, på slutten, hvor mye har du vært oppe i dag? 45 minutter, 6 ganger i uken. Men det er ikke så gærlig allikevel, da? Nei, men så er det trappemaskin. Åja, ja. Nei. Ja, det er... Jeg har faktisk langt ikke hatt morgen og etter trening, eller 2 ganger til dagen, eller noe sånt, men bare hatt 6 ganger i uken på trappene. Ja. Spennende. Noen planer til neste år, eller ser det an litt? Ser nok det an litt. Jeg er i hvert fall full for bachelorgraden min, så får vi ta det derfor. Masse lykke til i morgen, Elva. Tusen takk.